Velkommen til fortsettelsen av historien for oss som aldri går lei. Veldig hyggelig at du vil høre på. All tid man kan, det alltid litt fristen å sjekke hvor mange som hører på. Første episode tangerte over 300 unike lyttere, og det jo veldig hyggelig. Da vi plutselig en liten familie som synes det kjekt å koble av med litt historie. Her andre episode av andre verdenskrig. En februarkveld i 1933, etter at lys var slukket og folk var gått hjem fra riksdagen, kunne man høre glass som knuste. Like etter sto riksdagen, Tysklands storting, i full fyr. Kommunisten Marinus van der Lubbe ble utpekt som gjerningsmann. Man kan godt si at han hadde sine grunner til å gjøre dette her, drøyt en måned etter at Adolf Hitler ble innsatt som ny rikskansler, med et kjent hat mot, kanskje lettere å si hva han ikke frakta, men kommunister var en av flere grupperinger. Noen mente også at det var påfallende at brannen skulle starte nettopp da en måned etter at Hitler fikk tronen. Alltid Adolf dro nytte av det selv. Hitler mente at dette var en del av en større kommunistisk sammensvergelse mot regjeringen. På den måten ble det legitimt å forby alle kommunistiske aviser, og kommunister ble arrestert over en lav sko. Det tyske kriminalpolitiet som foretok disse fengslingene bytta etter kort tid navn til Gestapo, det hemmelige politiet. Og det var Hitlers nære venn Hermann Göring som etablerte etaten. Mannen som hadde vært med Hitler helt siden ølkjellerkuppet, og som senere skulle lede Luftwaffe. Dagen etter riksbrannen fikk de gjennomslag for å innføre dødsstraff for brannpåstiftelse, så Hitler visste å utnytte enhver situasjon til å få gjennomslag for sine kontroversielle ideer. Deriblant også innskrenkelser av ytringsfrihet, pressefrihet og en rett til å foreta husransakelser og gå til arrestasjoner uten rettslige kjennelser. Og veien til diktatur gikk nå fort. Allerede i mars fikk han innført lover som oppløste riksdagen etter et lovlig valg. Det vil si kommunistene som hadde deltatt på valget ble etterpå arrestert eller la på flukt. Deretter ble alle viktige stillinger og verv i landet besatt av kun egne partimedlemmer. Jøder i offentlige stillinger mistet jobbene sine, og allerede fra nå ble de første konsentrasjonsleirene bygget. Riktig nok først og fremst for politiske motstandere, som da ble mishandlet og slått, mange til døde. Fagforeninger og andre politiske partier ble forbudt, så Hitler gjennomførte en nazifisering av samfunnet, og det på rekordtid. Når den siste rikspresidenten, Hindenburg, døde i 1934, overtok Hitler også hans funksjoner, og ble både fører og rikskansler, og øverstkommanderende for hær, marine og luftvåpen. En diktator er født. Gatetroppgrupperingen, SA, hadde frem til nå støttet Hitlers parti, NSDAP, men all tid man fritt kunne verve seg til gruppen fra starten, så bestod den da av mange utrente sivilister og fikk avslag på da å bli ansett som en egen militær enhet. Dessuten var det en del som representerte venstrefløyen av nasjonalsosialistene, som heller så for seg en maktkultur som skulle gå nedenfra og opp. Hitler gjennomførte derfor en aldri så liten opprydning på 48 timer, hvor han avsatte ledelsen i SA, Ernst Röhm, eller henrettet som det heter i dag. Ernst Röhm, samt et hundretall til, og flere tusen ble arrestert.
Aksjonen ble kalt «De lange knivers natt», og ble utført av Gestapo og SS. SS hadde frem til da vært en mindre gruppering med like lang levetid som SA, men var opprettet for å fungere som livvakter for Hitler. SS med Heinrich Himmler i front skulle nå være nazipartiets elite. Medlemmene ble omhyggelig utvalgt, og det hersket streng disiplin. Rudolf Hess, som hadde vært partimedlem fra starten, deltok også i denne aksjonen, og som i likhet med Hermann Göring var av Hitlers aller nærmeste. Josef Goebbels, som også var en liten luring, ble nå innsatt som propagandaminister. Styrte da alt av tysk presse, radio og filmproduksjon. Så for de av tyskerne som eventuelt skulle være motstandere av Hitler, ble fra nå servert løgner, godt regissert av Goebbels. Hans tanke var at mottakerne av propaganda ikke måtte skjønne at de ble manipulert. Propagandaen burde også ha en viss kjerne av sannhet, ellers ville da folk lett gjennomskue løgn. Dette var årsaken til at tyske aviser begynte å offentliggjøre lister over tyske falne, viste film og bilder fra bombing av tyske byer og ikke hemmeligholdt de tyske nederlagene i Afrika og ved Stalingrad for eksempel. Litt sannhet og godt blandet med løgn. Jeg nevnte sist at Tyskland hadde etter Første verdenskrig fått restriksjoner på hvor mye militært utstyr de fikk lov til å ha. Dette er noe av det første Hitler ignorerte som ny statsleder. Han holdt det riktignok skjult i et par år, men viste til omverdenen under en seremoni at de hadde bygget seg opp et luftforsvar, Luftwaffe, med ikke mindre enn 2500 fly. Avtalen hadde vært null. Populariteten økte derfor blant det tyske folk, og med all denne opprustningen krevdes også ekstremt mange nye arbeidsplasser, noe som igjen da ga han støtte også blant vanlige velgere. Da Hitler ikke fikk noen represalier fra utlandet, forsøkte han å bygge opp en marine, heller ingen reprimander, og Versailles-traktaten kunne nå mer eller mindre anses som død. Og da begynte ballen å rulle. Og Italia satt Mussolini og kikket over til Hitler og tenkte at hvis han kunne holde på sånn uten konsekvenser, ja, så kunne jo han også prøve seg. Derfor gjorde Italia et nytt forsøk på å erobre Etiopia, et kallet tidligere prosjekt, og denne gangen så klarte de det. Dette syntes jo Hitler igjen da på sin side at det var inspirerende, og testa hva som ville skje hvis han gikk da for eksempel inn i Rhinland. Rhinland var da en mindre region som da var en del av Frankrike og Belgia. Han gjorde det, og ingenting skjedde da heller. Rhinland ble sett på som tysk etter tidligere historie, så det tyske folk ble nok en gang ville av begeistring. Og etter dette våknet imperialisten i Hitler. Skulle man gjenreise landet, måtte man se utover. Dra nytte av ressurser utenfra. Han ville skape et Stortyskland på ny, og tenkte at det var naturlig at naboene som var tyskspråklige kunne innlemmes i hans rike. Da begynte han å skue over til Gdansk i Polen, og et område i både Østerrike og et i Sovjetunionen. Sovjetunionen var nå et russisk forsøk på å gjenopprette Russland som et imperie, startet av Lenin, fullført av Stalin. Det fascinerende er at Hitler klarte å karre til seg Tsjekkia også, uten motstand. Tsjekkia var allerede haltende, og igjen så møtte tyskerne ingen motstand da de gikk inn i landet. Et land de da skulle bli værende i de neste 6 årene. Jeg skal ikke ta for meg hvert enkelt lille trekk, men det neste er avgjørende for selve krigen. Hitler hadde da som sagt sett seg ut Gdansk i Polen. Ikke bare fordi at de var tysktalende, men Gdansk hadde tilhørt Tyskland siden 1700-tallet.
men hvor de da måtte fraskrive seg den polske byen gjennom Versailles-traktaten. Frem til nå hadde Hitler prøvd å lodde stemningen litt, for hva som ville skje om han rustet opp militæret? Ingenting. Hvis han tok Rhinland? Ingenting. Tsjekkia? Ingenting. Så han forventet heller ikke noen særlig reaksjon på Gdansk, eller Danzig som de kalte det da. Men til tross for at Versailles-traktaten nærmest hadde gått i oppløsning, var det en ting Frankrike og Storbritannia ikke kunne se gjennom fingrene på, og det var Polen. Aggressivitet i en sånn skala lignet for mye på det de hadde sett gjennom Første verdenskrig, så ja, noe måtte gjøres. Først prøvde de å få hjelp av Josef Stalin, men han var mest opptatt av å bygge videre på Sovjet, og inngikk et kompromiss med Hitler. Hvis Stalin kunne prøve seg på Finland i fred, kunne Hitler gjøre det han skulle gjøre i Polen. Og sånn ble det. Sovjet gikk i krig med Finland, som da skulle få navnet Vinterkrigen, og Tyskland gikk i krig med Polen. Som et løfte fra Versailles-traktaten om å beskytte Polen, samt å ikke la Europa falle helt, hadde ikke Frankrike og Storbritannia noe annet valg, og de erklærte nå krig, og andre verdenskrig var nå et faktum. I 1939 var det fortsatt fred i Norge. Norge erklærte seg nøytrale, slik som i Første verdenskrig, og forventet vel da at det skulle bli respektert. Johan Nygaardsvold fra Arbeiderpartiet var blitt statsminister med Einar Gerhardsen som nestformann. Filmen Gjest Bårdsen hadde hatt premiere med Alfred Maurstad i hovedrollen, faren til Toralf og Mari. Maurstad var også ansatt på det norske teatret, hvor han samme år spilte med blant annet Martin Linge, som senere skulle bli et kjent navn under krigen. Gunnar Sønsteby var på denne tiden revisorassistent, mens andre, både kjente og mindre kjente, hadde da vervet seg til vinterkrigen. I landet vårt var det rundt 120 000 motoriserte kjøretøy, i motsetning til over 3 millioner i dag, samt at vi hadde verdens nordligste elektrifiserte jernbane på den tiden. Malmbanen, som gikk da fra Narvik til Luleå i Sverige. Den fraktet blant annet jernmalm fra gruver i Kiruna, som ble transportert til Narvik for videre eksport. Jernmalm var et ettertraktet produkt på den tida, og var veldig viktig for krigsindustrien. Et produkt like viktig for britene som for tyskerne. Så la oss kort oppsummere hendelsene fra krigen brøt ut i 1939, til 9. april 1940. I dag frykter vi verdenskriger spesielt med tanke på atom- og hydrogenbomber, men den gangen var det masseangrep fra fly- og gassbomber som var den største frykten. Og på lik linje med i dag er det trusler eller frykt som gjerne bidrar til å involvere flere parter. Tyskerne tok i bruk en strategi som i etterkant har blitt kalt blitzkrig eller lynkrig. En veldig omfattende bruk av stridsvogner og fly om hverandre presser på i høyt tempo med det mål å sette andre ut av spill før man rekker å planlegge mottrekk. I tillegg ble mange tyskere utstyrt med piller som inneholdt det vi kjenner i dag som amfetamin. Der andre hadde behov for å hvile, kunne tyskerne pushe på videre, ville i blikket med store pupiller. Man hadde jo selvfølgelig mulighet på denne tiden også til å gå inn med fly og bruke større bomber, men frykten for umiddelbar gjengjeldelse fra motparten gjorde at man stort sett kjempet på bakkeplan. Så det å få hjelp kunne da ta litt tid. Tyskerne var derfor nå godt inne i Polen fra den ene kanten og Sovjet fra den andre, og Polen måtte til slutt kapitulere dessverre. Til tross for britisk og fransk protest delte Hitler og Stalin nå Polen mellom seg,
Tyskland hadde også da Tjekkia, Østerrike og nå delvis Polen. Dette syntes Mussolini var veldig fascinerende, så han ekspanderte landet sitt ved å gå inn i Albania. I tiden mellom Polen ble okkupert høsten 39 og 9. april 1940, var det faktisk veldig rolig sør i Europa. Perioden blir ofte omtalt som «the phony war», en lavnivåkrig eller skumringskrigen, som Churchill kalte det. Franskmennene og britene brukte denne tiden på å ruste opp en forsvarslinje langs hele grensen mellom Frankrike og Tyskland. Tyskerne på sin side, de prøvde å finne balansen da mellom å holde den røde armé fra Sovjet på en armlengdes avstand langs en delt grense i Polen, men hvor de sakte men sikkert begynte å mobilisere styrker over på den andre siden mot Frankrike, samtidig som at de samlet en relativt stor tropp som hadde plan å reise nordover etter hvert. Vinterkrigen varte fra november 39 til mars 1940. Finland fikk noe støtte fra utlandet i form av våpen og frivillige, men de fikk ingen militære styrker. Allikevel klarte finnene å holde stand. Veldig imponerende. Stalin måtte innse at styrken hans hadde store svakheter, som han umiddelbart var nødt for å begynne å forbedre. Hitler hadde også fått med seg nederlaget i nord, og begynte å skule mot Sovjet, i den tro at de var svake. Så er vi kommet til 9. april 1940. Dagen før kunngjorde Storbritannia at de hadde lagt et minefelt utenfor Narvik. Selv om vi ikke hadde gått med på avgjørelsen her, ble Norges nøytralitet i krigen ansett som opphevet. Ikke at det nødvendigvis spilte noen rolle for Hitler, men han ønsket uansett ikke å miste hele norskekysten. Og det var nok flere grunner til Hitlers valg. For å angripe Storbritannia, for eksempel, er det jo strategisk lurt å gjøre dette fra for eksempel Norge eller Danmark. Tilfelle en konflikt med Sovjet er det også strategisk. Norge som land var ikke noe å frykte, selvsagt. Men ved å være i en åpen allianse med Storbritannia, er det plutselig et landområde britene kan operere fritt fra, og ikke Tyskland. Hva som veide mest for Hitler, nei, det vites ikke. Jernmalmen fra Kiruna, for eksempel, gjennom Narvik, var også åpenbart viktig. Denne hadde han jo tilgang på fra før, men ved en britisk allianse så visste jo da Hitler at da kunne han se langt etter jernmalm. Tyskerne gjør grep som med ett får «the phony war» til å opphøre. Hitler har sendt en kolonne med skip med kurs nordover. Noen skip legger til kai i Danmark. Resten sklir videre mot Norge. Oberst Birger Eriksen på Oscarsborg festning skjønte noe var på gang da fremmede skip ikke hadde stoppet etter varselskudd fra Oslofjord festning. Når skipene kom med slokte lanterner, beordret han festningen til å skyte med skarpt. Å gjøre det uten å vite 100% hva man skyter på, ja, det var jo en sjanse å ta da. Så skal han da ha sagt, enten blir jeg stilt for krigsrett, eller så blir jeg krigshelt. Det antas at et sted mellom 500 og 600 tyskere omkom under angrepet på Blücher. Motstanden de fikk utenfor Drøbak gjorde også at den norske kongefamilien rakk å komme seg unna, samt at norske gullreserver ble flyttet i tide. Skuespilleren Martin Linge kastet seg samme dag på toget mot Åndalsnes og Setnesmoen for å trene. Setnesmoen er kanskje i dag bedre kjent fra kompani Lauritzen, men det har blitt brukt til viktigere ting tidligere. Tyskerne angrep Norge mange steder, men den kanskje mest interessante historien, den finner vi i Narvik. Slaget om Narvik har blitt omtalt som Hitlers første nederlag i 2. verdenskrig, ettersom byen ble gjenerobret. Under ledelse av norske generalmajor Fleischer pågikk disse kampene i over 60 dager før de la ned våpnene. Om lag 35 000 soldater var involvert i kampene, fra begge sider riktignok, hvor 8 500 mistet livet.
Sju tyske destroyere ble også da senka I Narvikbukta. Og en film om dette slaget skal ha premiere I år. Mest sannsynlig verdt å se. Men det hadde begynt å skje andre ting I Europa også, parallelt med de to månedene I Narvik. Tyskland de setter I gang de med blitzkrigen sin og valser gjennom Nederland og Belgia, før de krysser grensen til Frankrike I nord. De fant vel ut at det var lettere igjen da enn å komme seg gjennom den store forsvarslinjen britene og franskmennene hadde brukt 7 måneder på å lage langs grensen direkte til Tyskland. Og det er litt det her jeg synes fascinerende med krigen. Det som sjakk. Nederland og Belgia var ikke nødvendigvis noen mål for Hitler, men for å komme seg inn I Frankrike, så ja, bare ble det sånn. Det ikke sikkert Danmark var så veldig interessant for tyskerne heller, sånn egentlig, men viktig var det uansett å ta landet hvis de da skulle okkupere Norge. Kongen av Danmark og norsk kong Håkon, de var ikke bare naboer, men også brødre. Og ja, det kan godt være at Hitler før eller siden hadde gått inn I Norge, men alle enige om at det mest sannsynlig ikke hadde skjedd 9. april, hvis det ikke hadde vært for at britene hadde lagt et minefelt ment for tyskerne dagen før opp I Narvik. Så alle ledd I krigen ikke bare svart-hvit. I tillegg til å ha klare agendaer om enkelte land og områder, så blir samtidig mange avgjørelser tatt I forhold til frykt for hvordan motparten skal agere. Tyskerne hadde nå funnet en vei inn I Frankrike. Etter å ha nådd til kysten, svingte de tyske styrkene seg nordover langs kysten mot Dunkirk og truet med å erobre havnene og lokke inne de britiske og franske styrkene så de ikke skulle rekke å bli evakuert da over til Storbritannia. Og her begynte en tilbaketrekning som utviklet seg til et mareritt. Britiske og franske styrker, samt noen belgere og nederlendere, var nå fanget og trengte hjelp til evakuering, og det umiddelbart. Men det tar jo tid å evakuere over 300 000 soldater. Det ble brukt store skip selvfølgelig, men det var jo ikke nok. Folk I private båter kom I store tall for å hjelpe. Om det så var å få med seg noen få om gangen, var det likevel med livet som innsats. For båtene som prøvde å legge til land ble beskutt av tyske fly, det samme med soldatene som bare la på stranda, helt forsvarsløse I påvente av hjelp. Godt over 300 000 soldater ble faktisk evakuert, men samtidig ble også da 35 000 franskmenn arrestert av tyskerne, og omtrent like mange briter drept. Franskmennene var nå overlatt til seg selv. De var også godt representert I Narvik, og de franske styrkene måtte da trekke seg ut av Narvik og vende hjem etter hendelsene på Dunkirk. General Fleischer og de norske styrkene måtte derfor legge ned våpnene dagen etter Dunkirk, og Norge kapitulerte. En parallell som verdt å nevnes. Tyskerne blitset seg nå videre inn I Frankrike, og Frankrike måtte da til slutt overgi seg 2,5 uker etterpå. Innen da hadde tyskerne fått fotfeste I Norge. Vidkun Quisling ble innsatt av tyskerne som en marionettleder I Norge. Ikke bare var han leder for et parti som knapt eksistert lenger, men ingen brydde seg om forsøket på maktovertagelsen på radio. Hitler så på Quisling som en klovn, derav marionettleder. Han tok etter hvert I bruk tittelen ministerpresident som første og eneste I Norge. En tidligere kollega av Hermann Göring, en tidligere leder for et lokallag innen SA, en som også deltok I ølkjellerkuppet. Josef Terboven ble ansatt som rikskommissær I Norge, det vil si øverste sjef over de sivile, og flytta like greit inn på Skaugum. Sjef for de norske SS-styrkene ble enda politikeren Jonas Lie. Barnebarnet til forfatteren med samme navn, som regnes som de fire store, sammen med Kielland Ibsen og Bjørnson. En aldri så liten ripe I lakken til familienavnet der altså. Vi fortsatt I midten av 1940. Og en jeg ikke har nevnt før, men det aldri for sent, Neville Chamberlain har gått av som statsminister I England.
Han kjent for blant annet å passivt bare se på at Tyskland okkuperte Østerrike. Han også kjent for å stå bak München-avtalen som skulle safe Tjekkoslovakia, en avtale Hitler forkastet kun 6 måneder etterpå. Og han ønsket heller å være fredsmegler mellom Polen og Tyskland fremfor å erklære krig. Hans ubesluttsomhet og evne til å dra ut tiden vil andre igjen si var taktisk smart da England ikke var klar for noen storkrig helt riktig enda, hvor han faktisk kjøpte tid som de da kunne bruke til å ruste opp. Han fikk en del kritikk hjemme i London, han gjorde det. Britene prøvde å forsvare Norge med fysisk tilstedeværelse i starten, men måtte raskt trekke seg ut. Den nye statsministeren ikke bare kjent som en karakter i Peaky Blinders, han endte faktisk opp som statsminister i England. Winston Churchill, han var mer en handlingens mann, som England nå kunne trenge sårt. SOE, Special Operation Executive, ble opprettet. En hemmelig britisk militærenhet opprettet for å planlegge, lede og gjennomføre undergravningsvirksomhet og sabotasjeaksjoner mot tyskerne i okkuperte land. Nå som tyskerne hadde Frankrike, og med ingenting som skiller de fra kyst til kyst mot England, satte Hitler nå i gang en aksjon han kalte Ørnedagen. Og for spesielt interesserte, ja, det var lyden av flytypen Spitfire. Midtsommers 1940, og Hermann Göring med sitt luftwaffe iverksetter et storstilt luftangrep mot London. Også kjent som slaget om Storbritannia, Battle of Britain. Det var faktisk det første slaget som ble kjempet fra luften. Tyskernes intensjon var ikke nødvendigvis hevn, men for å svekke Storbritannias videre innblanding. De gikk etter mål som skipskonvoier og skipsbyer, flyfabrikker og annen infrastruktur. Målet til Tyskland var å være de ledende i luftrommet over det sørlige Storbritannia. Men det gikk ikke så bra for Tyskland og Luftwaffe. Britene brukte fly som Spitfire og Hurricane, enmotorsfly, lettere å manøvrere, og de tyske tomotorsflyene ble et raskt bytte. Tyskland svarte med å bombe London 9 netter på rad på høsten. 13 000 briter ble drept og 20 000 sårede. Hitler og Göring klarte uansett ikke å bekjempe britene fra luften, noe som ble et veldig stort nederlag for dem. Her hjemme i Norge begynte en hjemmefront å dannes. En betegnelse som gjerne ble brukt om den sivile delen av befolkningen, som bak militærfronten bidro materielt og moralsk. Den mer militære opprørsgruppen i Norge het Milorg. De ble ikke anerkjent av London-regjeringen og underlagt forsvarets overkommando før i 1942, men at de helt tatt klarte det, sier litt om strukturen og profesjonaliteten gjengen utviste. Formålet var å forberede frigjøringen av landet og støtte en eventuell alliert invasjon. Det var en litt mer ukjent mann ved navn Knut Møyen som startet militærorganisasjonen. Men etter den ble anerkjent av London var det Jens Christian Hauge som i 1942 tok ledelsen. En mann som senere skulle bli utnevnt av Einar Gerhardsen til forsvarsminister. Før vi går videre i Europa kan jeg jo nevne at Stalin fortsatt eksisterte. Han likviderte 22 000 polske krigsfanger i skogen utenfor byen Katyn, ikke så langt fra Smolensk i det vestlige Russland. Dessuten okkuperte han Estland, Latvia og Litauen. Japan forholdt seg relativt rolig. De fikk i løpet av 1940 kontroll over noen franske kolonier i Asia franskmennene ga avkall på. Mussolini og Italia hadde, som tidligere nevnt, gått inn i Albania og forsøkte seg nå på Hellas. Det var mer tak i disse grekerne enn han trodde, og Italia ble presset tilbake til Albania. Og vi skal nå over til 1941.
1. Martin Linge hadde etter Setnesmoen kommet seg over til England og sluttet seg til SOE som kaptein. Han fikk opprettet en egen styrke, Norwegian Independent Company No. 1, men kanskje mest kjent som Kompani Linge. Deler av kompaniet reiste i hemmelighet til Norge og gjennomførte noen mindre kjente operasjoner både i Svolvær, Ålesund, Øksfjord, for å nevne noe. På slutten av året tok de også en tur til Måløy og Vågsøy i Sogn og Fjordane. I operasjon Archery deltok en styrke på over 500 mann, derav Martin Linge og 15 andre fra kompaniet hans. Fabrikker, lagerbygninger samt de tyske forlegningene i målområdet ble påført skader, og 8 skip ble senket. Angrepet var militært sett vellykket, men Martin Linge ble dessverre drept. I Europa prøver tyskerne å angripe Hellas selv, etter Mussolinis mislykkede forsøk. Og dessverre for våre venner i Hellas gikk det bra for Hitler. Og Jugoslavia gikk også med. Men så var det Tyskland og Sovjet. Stalin. Om de ikke akkurat hadde vært allierte, så hadde Tyskland og Sovjet fram til nå samarbeidet greit. De hadde delt Polen seg imellom uten å gå i clinch med hverandre. Godt gjort, alltid Hitler hadde et sånt hat mot kommunister, men Hitler hadde jo tidligere ristet på hodet over Stalin som tapte vinterkrigen mot Finland, og hadde begynt å anse dem som svake. Hitler hadde ikke lyst til å dele Polen med noen, spesielt ikke kommunistene, samt at siden Sovjet da var så svake, kunne han like gjerne renske opp litt der også, hvis muligheten bøy seg. Så kunne han bli kvitt kommunister, og utvide herredømmet sitt. I løpet av sommeren i 1941 ble derfor operasjon Barbarossa igangsatt, en tysk-sovjetisk krig. Vanvittige 3,7 millioner tyskere hoppet over stakittgjerdet og løp blitsende inn i Sovjet. Mest sannsynlig med kulerunde pupiller ruset på speed. At tyskerne hadde et pågangsmot er det ingen tvil om. Den russiske utenriksministeren Vjatsjelav Molotov gikk tidlig ut og proklamerte at fremrykket til Tyskland ikke var noe å bekymre seg over. Så vi har nå operasjon Barbarossa. Hermann Göring og Luftwaffe gikk først inn i Sovjet og satt de ut av spill ved å bombe flyvåpnet. Da kunne de kjøre gjennom Hviterussland med motorsykler, stridsvogner og beltvogner med panservernkanoner uten hinder inn i Baltikum. Gjennom Litauen og Ukraina, deretter gikk de inn i Minsk og nærmet seg Moskva. Operasjon Barbarossa er en del av et større bilde. En konflikt mer kjent som den store fedrelandskrigen i Russland, men hos oss kanskje mest kjent som krigen på Østfronten. En ikke så veldig populær krig å delta på for tyskerne, og noen ble rett og slett straffet med å bli sendt dit. Igjen, tall kan vike, men det sies at så mange som 26 millioner mistet livet der, derav 15 millioner sivile. Omlag 2000 nordmenn kjempet på Østfronten og fikk som fortjent straff som landssvikere etter krigen. Over 5 millioner tyskere døde, resten russere. Å bekjempe russerne og kommunismen hadde vært et mål for Hitler allerede siden 1920-tallet, og er forklaringen på hvorfor han gikk så hardt inn. Målet var rett og slett å utslette den sovjetiske stat. Krigen her varte så lenge verdenskrigen pågikk, men tyskerne undervurderte russerne. De hadde tydeligvis tatt lærdom fra vinterkrigen og lært seg bedre å kjempe i kulde og snø. De utsatte fremrykningen mot Moskva i nord på grunn av hard motstand, hvor tyskerne heller flyttet fokuset over på Leningrad, eller St. Petersburg, som det heter i dag. Tyskerne var nå i en vinterkrig. Så langt noe tyskerne ikke var så veldig gode på. Russland derimot hadde tatt lærdom etter vinterkrigen mot Finland og sto mye sterkere enn før. Det var en ekstrem kulde,
nede I 50 minusgrader, og mange tyskere frøys rett og slett ihjel. På slutten av året slo den røde her til for fullt mot tyskerne og tvang de tilbake helt opp til 300 kilometer på det meste. Samtidig, lenger vest eller øst, alt ettersom hvilken vei man snurrer globusen, så har Japan I 1941 iverksatt noen planer. Jeg har tidligere hintet om at Japans erobringskrig I Kina ikke var spesielt populært for amerikanerne. USA på sin side brukte 1940 til å ruste opp Pearl Harbor kraftig for å avskrekke Japan. Dette svarte Japan med å sende en angrepsflåte I det stille mot amerikanerne. Flåten bestod av japanske fly, og hele 183 fly tok av fra basen klokka 6 om morgenen. Angrepet fikk navnet Tora Tora Tora, hvor Tora betyr tiger. Ubåter ble også sendt, og rundt klokka 10 avsluttet japanerne angrepet og trakk nordover. Innen da var 2400 amerikanere drept. Totalt ble 18 amerikanske marineskip senket eller skadet, nesten 200 fly ødelagt og 160 skadet. Japanerne på sin side var også ekstremt aggressive, med et voldsomt angrep som japanerne naturlig nok så på som vellykka. USAs president derimot var ikke like begeistret og erklærte krig da mot Japan 8. desember 1941. All tid de var I allianse erklærte både Storbritannia og Nederland også krig mot Japan. Og Tyskland på sin side erklærte krig mot USA som en slags solidarisk gest. Tyskland følte seg forpliktet til ovenfor Japan. Mye fordi det I forkant allerede hadde vært uroligheter som hadde bygd seg opp til en stor spenning mellom Tyskland og USA gjennom en del sjøkonfrontasjoner til sjøss, på grunn av da trefninger mellom marinefartøyer, men også ubåter. Men tilbake til Pearl Harbor, da må også Japans aggressive fly- og våpentaktikk nevnes. Hvis ordet kamikaze høres kjent ut, det spesielt japanere man tenker på, og ikke minst hendelsene rundt Pearl Harbor. Sånn rent definisjonsmessig kan det forklares med at et kamikazeangrep oppdrag et brått og voldelig angrep mot en fiende. Særlig der angriperne vet at oppdraget vil føre til egen død. Med andre ord, japanerne styrtet flyene sine med vilje uten å hoppe ut først, for å sikre en god trefning, og for å gjøre ekstra stor skade. Både med tanke på eksplosiver ombord, sammen med flybensin og krasje I seg selv. Og det var ikke bare noen få. Etter krigens slutt kunne man telle opp bruk av nærmere 4000 kamikazeflyvere. Og ja, det kan kanskje høres helt sprøtt ut I dag, men det strengt tatt akkurat det samme som metodene vi kjenner I nyere tid som selvmordsbombere. Og I likhet med I dag lå det også den gang noe guddommelig bak som rettferdiggjorde eller belønnet handlingene. Tror vi lar kamikaze-piloten fra Pearl Harbor få siste ordet I dag. Vi har nå kommet oss fra 1933 og nærmer oss slutten på 1941. Håper du har hatt det like hyggelig som meg. Nyt resten av påsken, så høres vi om en uke. Takk for følget.